Mange ganger du er parlek mot den nabbe nabler, hva? Hva betyr dette? Ja, kongen din leder, hva i? Men Gud hadde en plan. Hva kjærke sa jeg over etter etter? Hva hadde Philip? Les opp Philip Bonilla. Han sa til Philip, nå må du gå ut i ødemarken på den rette veien. Ja. Så Philip bo, skje med klene, le, få med klene, klene, ta talene med nye. Det er omtrent som her. Ja, bare se lukkene, den lukk hele bakken, gjør du det. Ja, og han tenkte kanskje, jeg er en evangelist som skal forkynne for mange mennesker, hvorfor sender Gud meg ut i ørkenen? Ja, så Philip bo, jeg kjønner at jeg ikke på meg, det er kukke såret, bare må du gå ikke kjøy, bare skje, le, få med klene, bo, le. Men han så en stor, fin vogn med en veldig viktig mann inni, og skjønte han hvorfor. Her lett du kan jeg være til deg, eller hva når du får, eller hva du får da. Hva åpner du kan, ja, hva tenker jeg litt, og hva er her i taget, jeg bare med taget, eller rydder da. Og han hadde sikkert hester. Ja, og så går det, og hva er det ikke fedt du? For han var jo, altså, han var jo omtrent finansminister, liksom, han hadde ansvar for skattkammeret, det er dagens finansminister. Jeg vet ikke nå, bare med, bare tjekker, og hva er det, og Gud sa, gå opp til vognen, og han løp opp til vognen. Ja, det er veldig bra, løp med klær, og hva er det, hva da? Oi, han leser fra Bibelen. Ja, hva er det, hva er det, helvig som sier sånn med. Og så sier han, hei, forstår du hva du leser? Hei, hva er det, hva er det, men nepp, jeg gjerne palje å si ned. Men han rister på hodet, jeg skjønner ingenting. Hva vet du hva dette betyr? Hva er det, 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 hva er det? Og sånn kan det jo være når vi begynner å lese Bibelen, at hva er dette her? Jeg skjønner ingenting. Da blir det koffe på palja sine. Men han leste faktisk fra Jesaja 53. Og Nytestamentet hvor det står om Jesus var ikke kommet ennå. Men mellom lyset sier Thabu, du, og hva er det ikke så skjult her, hva er det palja sier vi kan? Men dette er noe av det nærmeste vi kommer. Jeg sa det vel, jeg kan sikkert ikke helt bortal i hele. Hvem trodde det budskapet vi hørte? Ja, men måtte jeg ikke nappe, hva sa det galt? For hvem ble Herrens arm åpenbart? Jeg sa, ja, hva sa jeg mitt arm, hvem måtte jeg ikke nappe det galt? Han skjøt opp som en spire for hans ansikt, som et rotskudd av tørr jord. Ja, jeg skal lese.